Nå står jeg ved ålekiste. For å få ålen til å komme hit, så har de jo ledet om bekken. Det er en klar kanal som leder ned til toppen av kista her. Og så vil jo ha ålen samlet seg bak her. Men den kanalen har de ikke bare brukt for ålefangst. Det er også da kjent tre kverner nedover her. Hvor vi har da spor etter flere av kverntuftene, og flere av kvernsteinene ligger her nede. Så det viser er at de har utnyttet et kort fall, men det er en del høydemeter. Med en enkel tilrettelegging med en kanal for å føre vannet, og litt høyere opp her så er det også en stem som gjør at den da kan slippe på vannet ved behov. Og det gjør at da kan man planlegge når man vil kverne, og selvfølgelig kan man jo også planlegge når man vil fange ålen.